Det har etter mye om og men brakt oss til Trøndelag. De har fostret mange store karer der oppe, bortsett fra Rolf Falk Larsen og Olav Tryggvason. Også Åge Aleksandersen, Casino Steel, nesten verdensberømte unge menn i TNT, og en gang i tida en gruppe som het The Kids. I ruinene nettopp av Kids har det oppstått et nytt band. Torstein Flakne, som en gang var dødelig forelska i læreren, finnes nå i nye musikalske omgivelser. Og selv om navnet kanskje låter litt pusete og frøkenaktig, hør nå på musikken til The Stage Dolls! She's a killer with a look of the devil in her eyes. And she knows it. The way she moves like some cat hearted mice. Yeah, she loves it. Keep my love.
Og Soldiers Gun som dere har hørt siste her nå. Vi skal fortsette med en liten sånn boogie fra Stage Dolls Left Foot Boogie. We'll be right back.
Ja, vi har vært innom for å minne om fjellvettreglene. Ja, grav dere ned når og hvor dere vil, men sørg for å komme fram igjen i tide til 26. april. Da nemlig Sting tilbake igjen med mer rock'n'roll og sommer i lufta. Så, see you later, alligator. After a while, crocodile. Ha det bra!